Er ballader om Mavis, menneskeskremmeren, hennes skrik høres overalt. Vel, ok. Jeg gikk bak et tre, og jeg så et åpent vindu. Gjemt bak bestemmelses tre, med sevje av reneste gull. Mavis beskuet porten til terror, er hun virkelig så tøff? Så gikk jeg opp til vinduet. Så tøff, og så fylt med mot, hun kunne være og var. Da så jeg fru Cartwright, og... Hun vant sitt slag på fælt fredag, Mavis menneskeskremmeren. Det var ikke helt sånn. Jeg trodde ikke hun fikk det til så snilt et lite barn. Er skumlere enn deg i hvert fall. Hun spiller vill og gal. Hun skremte mennesker og slo rekorden din og sprengte aliens med masse laserpistoler. Pew, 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 pew. Å, ypper du med meg? Pew, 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 pew. Hun vant sitt slag på fælt fredag og sprengte aliens med laser. Hei, Mavis menneskeskremmeren. Mavis menneskeskremmeren. Hotel Transylvania, serien på Disney Channel.